Tenk som Jostein Gaarder, praktisk filosofi for livet. Tenk deg at du sitter på en buss en grå novembermorgen i Oslo. Det er kaldt ute, folk stirrer ned i telefonene sine, ingen snakker med hverandre. Du er på vei til jobb, tankene dine er fulle av gjøremål, møter, frister. Og så, midt i alt dette, treffer et spørsmål deg som en bolt fra det blå. Hvorfor er jeg her? Ikke her på bussen, men her, i livet. Hva er meningen med alt dette? Du ser deg rundt og lurer på om noen av disse menneskene stiller seg det samme spørsmålet. Sannsynligvis ikke. De er for opptatte. Og det er nettopp her Jostein Gaarder kommer inn. Fordi han er den forfatteren, den filosofen, den læreren som tør å stoppe bussen og spørre, vent litt, hvem er vi, egentlig? Jostein Gaarder er ikke bare en forfatter. Han er ikke bare mannen bak Sofiesveien, boken som ble oversatt til over 50 språk og solgt i mer enn 40 millioner eksemplarer over hele kloden. Han er noe mye viktigere enn det. Han er en mann som tok filosofien ned fra de støvete universitetshillene og plasserte den midt i hverdagslivet til vanlige mennesker. Han viste oss at filosofi ikke er noe du trenger en doktorgrad for å forstå. Det er noe du trenger for å leve. Og det er nettopp dette vi skal snakke om i dag. Ikke Gaarder som akademiker, ikke Gaarder som prisvinner, men Gaarder som praktisk veileder for livet ditt, for ditt liv, her i Norge, i 2024, med alt det innebærer av stress, tvil, glede og søken etter mening. La oss begynne med noe grunnleggende. Gaarder har alltid hevdet at filosofi starter med undring. Det norske ordet undring er vakkert fordi det bærer i seg noe mer enn det engelske wonder. Det er ikke bare overraskelse, det er en dyp, nesten ærverdig oppmerksomhet overfor tilværelsens mysterier. Og Gaarder mente at barn er naturlige filosofer fordi de undrer seg overalt. De spør hvorfor, igjen og igjen inntil de voksne begynner å bli slitne av spørsmålene. Men hva skjer med oss voksne? Vi slutter å undre oss. Vi slutter å spørre. Vi aksepterer verden slik den er og kaller det modenhet. Gaarder vil at vi skal kalle det det egentlig er, filosofisk dødhet. Så det første praktiske rådet fra Gaarders filosofi er dette, gjenoppdag undringen din. Og dette er ikke et abstrakt råd, det er noe du kan gjøre i dag, akkurat nå. Neste gang du spiser frokosten din, ikke gjør det automatisk. Se på egget ditt. Tenk på at dette lille egget er resultatet av millioner av års evolusjon. At høna som lader har et nervesystem, føler smerte, har en slags bevissthet. At du sitter der, et bevisst vesen, og spiser et annet levende vesen, og at dette er del av et enormt, uforklarlig kretsløp av liv og død. Er det ikke fantastisk? Er det ikke absolutt merkelig? Det er dette Gaarder ville at du skulle kjenne på. Ikke for å gjøre livet mer komplisert, men for å gjøre det mer levende. I Norge har vi en kultur som på mange måter er perfekt for Gaarders filosofi. Vi er et folk som tilbringer mye tid i naturen, på hytta, i fjellet, langs fjordene. Og naturen er kanskje det beste stedet å øve på filosofisk undring. Når du står på toppen av Preikestolen og ser utover Lysefjorden, eller når du er på ski i Jotunheimen og himmelen er blå og stille, i slike øyeblikk dukker de store spørsmålene opp av seg selv. Hva er jeg i forhold til alt dette? Hva betyr mitt lille liv i møte med disse fjellene som har stått her i millioner av år? Gaarder ville si, ikke flykt fra disse spørsmålene. Bli dem. La dem forandre deg. Men la oss gå videre til noe enda mer konkret. Et av de mest praktiske elementene i Gaarders filosofi handler om identitet. Hvem er du, egentlig? I Sofiesveien stiller han dette spørsmålet til den 14 år gamle Sofia Amundsen. Og det er et spørsmål som kan virke enkelt, men som er en av de mest krevende filosofiske nøttene mennesket noensinne har forsøkt å knekke. Du er ikke bare navnet ditt. Du er ikke bare jobben din, adressen din, Instagram-profilen din. Du er et bevisst vesen som befinner seg midt i et univers du ikke ba om å bli kastet inn i, uten bruksanvisning, uten garanti. Dette har svært praktiske konsekvenser. Vi lever i en tid der identitetskriser er ekstremt vanlige. Mange nordmenn, spesielt unge mennesker, sliter med å vite hvem de er. Sosiale medier bombarderer oss med bilder av hvem vi burde være.
Arbeidslivet forteller oss at vår verdi er knyttet til vår produktivitet. Forbrukerkulturen sier oss at vi er det vi kjøper. Gorder tilbyr et radikalt alternativ. Du er et mysterium. Og mysteriet er ikke et problem som skal løses, det er en realitet som skal omfavnes. Når du slutter å lete etter en ferdig definisjon av deg selv, og i stedet begynner å utforske deg selv med nysgjerrighet og åpenhet, skjer det noe merkelig og vakkert. Du blir mer rolig. Du blir mer tolerant overfor andres forskjellighet. Du blir mer ærlig om dine egne begrensninger. Prøv dette. Sett deg ned en kveld uten telefon, uten TV, uten støy. Ta et stykke papir og skriv svar på dette spørsmålet. Hvem er jeg uten alle rollene mine? Ikke forelder, ikke ansatt, ikke venn, ikke nordmann. Hvem er det da? Mange oppdager at svaret er vanskelig å finne. Og det er akkurat Gorders poeng. Det er i det vanskelige spørsmålet at filosofien begynner. Et annet sentralt tema i Gorders tenkning er tid. Vi nordmenn er svært opptatt av tid. Vi er punktlige. Vi planlegger. Vi fyller kalenderne våre til randen. Men Gorder, inspirert av blant andre Platon og Kant, inviterer oss til å tenke annerledes om tid. Han minner oss om at vi lever i et øyeblikk som er uendelig lite i kosmisk målestokk, og likevel er dette øyeblikket alt vi har. Fremtiden eksisterer ikke ennå. Fortiden er borte. Det eneste virkelige er nå. Dette høres kanskje ut som en klisjé fra en selvhjelpbok, men Gorder gir det filosofisk dybde. Tenk på det slik. Du er på hytta i Telemark. Det er søndag ettermiddag. Ute snør det lett. Inne er det varmt. Du sitter med en kopp kaffe og boken din. Og i stedet for å være til stede i det øyeblikket, tenker du på alt du må gjøre mandag morgen. Du er fysisk til stede, men mentalt fraværende. Gorder ville si, du sløser bort livet ditt. Ikke fordi mandagen ikke er viktig, men fordi du lever i en illusjon om at fremtiden er mer virkelig enn nåtiden. Den praktiske øvelsen her er ikke komplisert, men den krever disiplin. Velg en aktivitet i dag, bare en, og vær helt til stede i den. Om det er å spise middag med familien, om det er å gå en tur i Oslomarka, om det er å lese en bok, vær der med hele deg. Ingen telefon, ingen halvoppmerksomhet, bare det øyeblikket, det livet, den erfaringen. Dette er ikke bare bra for sjelen din, det er Gorders filosofi i praksis. Gorder er også dypt opptatt av forholdet mellom mennesket og naturen. Og her er han påfallende aktuell i vår tid med klimakrise og miljødebatt. I boken sin, Appelsinpikken, utforsker han hvordan et enkelt, flyktig øyeblikk kan bære i seg hele universets skjønnhet. Og i sine essays og foredrag har han gang på gang understreket at vi mennesker har en fundamental feil i vår selvforståelse. Vi tror vi er hevet over naturen, at vi er dens herrer. Men vi er en del av naturen. Vi er, som Gorder liker å si, naturen som har blitt bevisst seg selv. For oss nordmenn, som har en særlig sterk tilknytning til natur og friluftsliv, er dette en filosofi som treffer nært. Friluftsprinsippet, allemannsretten, respekten for fjell og fjord, alt dette er kulturelle uttrykk for en dypere filosofisk forståelse av at vi hører til i naturen, ikke over den. Gorder gir oss et teoretisk fundament for noe vi allerede kjenner intuitivt, at det å vandre i skogen, at det å sitte ved et fjordbredd og se solen gå ned, ikke er luksus, det er en grunnleggende menneskelig nødvendighet. Men hva med de praktiske, hverdagslige utfordringene? Hva med konflikter på jobben, vanskeligheter i parforholdet, følelsen av å ikke strekke til? Gorder er ikke en selvhjelpsguide, men hans filosofi gir oss verktøy også her. Et av de mest kraftfulle er det han kaller for perspektivskifte, evnen til å se situasjonen fra en annen synsvinkel. I Sofies Valen viser han hvordan de store filosofene gjennom historien har tilnærmet seg virkeligheten fra radikalt forskjellige perspektiver. Platon mente at det virkelige er det usynlige, ideene. Aristoteles mente at det virkelige er det konkrete, det vi kan ta og føle på. Kant mente at vår oppfatning av virkeligheten alltid er farget av vår måte å erfare den på. Hva har dette med hverdagslivet ditt å gjøre? Enormt mye. Neste gang du er i en konflikt med en kollega, med partneren din, med et familiemedlem, prøv dette. Still deg selv spørsmålet, hvordan ser denne situasjonen ut fra deres perspektiv? Ikke som en høflighetsfrase, men som en ekte filosofisk øvelse. Prøv å tre inn i deres bevissthet, deres livshistorie, deres frykt og håp.
Du vil oppdage at de fleste konflikter ikke handler om at den andre parten er ond eller dum. De handler om at to forskjellige perspektiver ikke klarer å se hverandre. Gorder gir oss filosofien som bakgrunn for noe vi ellers kaller empati. La oss snakke om lykke. Det er et ord som brukes veldig mye i vår tid, men som sjelden defineres nede. Hva er lykke? Er det å ha mye penger? Er det å ha mange venner? Er det å oppnå målene sine? Gorder, i tråd med de store filosofene han presenterer i verkene sine, ville si at dette er feil spørsmål. Det riktige spørsmålet er ikke «Hva gjør meg lykkelig?», men «Hva er et godt liv?». Dette skillet er avgjørende. Lykke er en følelse, og følelser er flyktige. Et godt liv er noe mer varig, mer substansielt. Det greske ordet for det er eudaimonia, ofte oversatt som blomstring eller trivsel. Det handler om å leve i tråd med sin natur, om å utvikle sine evner og dyder, om å bidra til fellesskapet. Gorder omfavner dette synet og løfter det frem som et alternativ til vår tids lykkejag. I Norge, et land som konsekvent topper lykkeindekser, er dette paradoksalt aktuelt. For mange nordmenn er velstående og trygge på papiret, men kjenner likevel på en diffus tomhet, en følelse av at noe mangler. Antidepressiva statistikkene er høye. Ensomheten er utbredt, særlig blant eldre. Hva mangler? Kanskje nettopp det Gorder peker på, mening. Mening er ikke noe du finner, det er noe du skaper, gjennom valg, gjennom engasjement, gjennom dype relasjoner og gjennom en bevisst tilnærming til livet ditt. Den praktiske konsekvensen av dette er at du bør stille deg selv spørsmålet, hva gir livet mitt mening? Ikke hva gjør meg lykkelig akkurat nå, men hva er det jeg gjør? Hva er det jeg er del av, som gir meg en følelse av at livet er verdt å leve? For noen er det familien. For noen er det kunsten. For noen er det arbeidet, det sosiale engasjementet, naturen, troen. Gorder ville ikke fortelle deg hva svaret er. Han ville insistere på at du selv må finne det, gjennom refleksjon og ærlighet overfor deg selv. Gorder er også en forfatter som tar barn og unge på alvor som filosofiske vesener. Og dette har praktiske implikasjoner for foreldre og lærere. I stedet for å forsøke å beskytte barn fra de store spørsmålene, fra tanken på døden, fra usikkerheten om hva som er sant, fra kompleksiteten i etiske dilemmaer, inviterer Gorder oss til å ta barna med inn i disse spørsmålene. Fordi barn tåler mer enn vi tror, og fordi de spørsmålene de stiller, er de viktigste spørsmålene vi har. Neste gang barnet ditt spør, hva skjer med oss når vi dør? Ikke snu deg bort. Sitt ned og utforsk spørsmålet sammen. Si, det vet jeg ikke sikkert. Hva tror du? Du vil bli overrasket over dybden i det svaret du får. Og du vil ha gitt barnet ditt et av de viktigste gavene du kan gi, troen på at spørsmålene er like verdifulle som svarene. Vi bor i et land med enestående utdanningssystem, men Gorder ville utfordre oss til å spørre, hva slags kunnskap prioriterer vi? Vi er flinke til å lære barn matematikk, naturvitenskap, språk. Men hva med etikk? Hva med livsfilosofi? Hva med å lære dem å tenke kritisk om hvem de er og hva de vil med livet sitt? Sofies verden var Gorders forsøk på å fylle nettopp dette tomrommet, og gi unge mennesker et innblikk i menneskelighetens store tanker, pakke inn i en fortelling de faktisk ville lese. La oss nå snakke om en av de mest utfordrende aspektene ved Gorders filosofi, møtet med det endelige. Gorder er ikke redd for å snakke om døden. I Appelsinpiken er det et kjerneelement, en far som skriver brev til sønnen han aldri vil lære å kjenne, og som reflekterer over hva det betyr å ha levd. Det er en av de vakreste og mest rystende tekstene i norsk litteratur. Og budskapet er ikke dystet, det er tvert imot livsbejaende. Fordi det å ta inn over seg at livet er endelig, er det som gir det verdi. Vi nordmenn har en tendens til å skyve tanken på døden til side. Det er ubehagelig. Det er skremmende. Men Gorder, i tråd med stoiske filosofer som Marcus Aurelius og Epiktet, hevder at det er nettopp tanken på vår egen forgjengelighet som kan frigjøre oss. Memento mori, husk at du skal dø. Ikke som et dystet mantra, men som en påminnelse om at tiden er begrenset og kostbar. Prøv dette en gang i uken, kanskje på søndag kveld. Ta 5 minutter og tenk på dette spørsmålet. Hvis jeg hadde et år igjen å leve, hva ville jeg gjort annerledes? Ikke for å bli deprimert, men for å bli klar. For å prioritere det som virkelig betyr noe. For mange vil svaret avsløre at de bruker for mye tid på ting som ikke betyr noe. På konflikter som er trivielle, på bekymringer som er innbilte,
på aktiviteter som ikke gir dem noe, og at de bruker for lite tid på det som virkelig gjelder, dype relasjoner, ekte opplevelser, meningsfullt arbeid. Gaarder også en tenker som genuint interessert i dialog, i samtalen som filosofisk metode. Sokrates, som en av Gaarders største helter, mente at sannhet ikke noe man besitter, men noe man nærmer seg i fellesskap gjennom ærlig, åpen samtale. Dette har enorme praktiske konsekvenser i en tid da vi dypere polarisert enn på lenge, politisk, kulturelt, verdimessig. Den sokratiske dialogen handler ikke om å vinne en debatt. Den handler om å søke sannhet i fellesskap. Det betyr at du må være villig til å bli utfordret. Du må være villig til å innrømme at du kan ta feil. Du må lytte, ikke bare vente på din tur til å snakke. Prøv dette i neste samtale du har om et vanskelig tema, politikk, religion, oppdragelse, hva som helst. I stedet for å forsvare ditt standpunkt, still den andre personen et spørsmål. Hva det som gjør at du tenker slik? Og lytt virkelig til svaret. Dette Gaarders filosofi i hverdagslig praksis. Et annet viktig aspekt ved Gaarders tenkning hans syn på frihet og ansvar. Eksistensialismen, representert ved Sartre og Camus, tomt til stede i hans verk, og det sentrale budskapet ubehagelig enkelt: du fri. Du kan ikke gjemme deg bak biologien din, kulturen din, oppveksten din, omstendighetene dine. Du det du velger å gjøre med det du gitt. Dette en krevende filosofi, men den også en frigjørende en. I en kultur der det lett å definere seg selv som offer, for systemet, for markedet, for politikerne, for foreldrene, tilbyr Gaarders eksistensialisme et radikalt alternativ: ta ansvar for livet ditt. Ikke fordi omstendighetene ikke betyr noe, selvfølgelig gjør de det, men fordi du alltid har et valg i hvordan du forholder deg til dem. Viktor Frankl, som overlevde konsentrasjonsleire og bygge en hel psykologi rundt dette, sa det slik: mellom stimulus og respons finnes det alltid et rom. I det rommet ligger vår frihet. Gaarder ville si det samme med filosofiens ord: du ikke din fortid. Du ikke dine feil. Du ikke skjebnen din. Du summen av de valgene du gjør, dag for dag, øyeblikk for øyeblikk. Og det alltid mulig å velge annerledes fra nå av. Den praktiske øvelsen her å identifisere et område i livet ditt der du har en tendens til å si: jeg kan ikke noe for det, og spørre deg selv: det virkelig sant? Det ingenting jeg kan gjøre, ingen valg jeg kan ta? Som oftest vil svaret overraske deg. Det finnes nesten alltid et valg. Det kan være vanskelig, det kan koste noe, det kan kreve mot. Men det finnes. Gaarder dessuten en forfatter med en dyp interesse for kjærlighet, ikke romantisk kjærlighet alene, men kjærlighet som filosofisk kategori. I den greske filosofien skilles det mellom ulike former for kjærlighet: eros, den lidenskapelige kjærligheten, filia, vennskapet, agape, den betingelsesløse kjærligheten til alle mennesker. Gaarder interessert i alle tre, men særlig i hvordan kjærligheten forbundet med vår søken etter mening og forbindelse. Vi lever i en tid der romantisk kjærlighet overdyrket og vennskap underdyrket. Vi investerer enormt mye i parforholdet, men forsømmer ofte de dype vennskapene som like viktige for vår psykologiske helse. Og vi glemmer nesten helt den tredje formen: agape, den åpne, reiseholdningen til andre mennesker, fremmede inkludert. I Norge, et land som blitt stadig mer mangfoldig, dette filosofisk relevant. Gaarder, som en uttalt humanist og kosmopolit, ville invitere oss til å utvide sirklene av vår kjærlighet og omsorg, ikke bare til familie og venner, men til samfunnet, til menneskeheten, til livet selv. Dette ikke naiv idealisme, det en filosofisk forpliktelse med praktiske konsekvenser, i hvordan du behandler renholdspersonale på arbeidsplassen din, i hvordan du omtaler flyktninger i politiske diskusjoner, i om du stopper opp og hjelper den eldre damen med handleposene sine. La oss også berøre et tema Gaarder eksplisitt opptatt av: de globale utfordringene. Han en forfatter og tenker som har engasjert seg sterkt i klimaproblematikken, i urettferdighet og i den moralske forpliktelsen vi har overfor fremtidige generasjoner. Boken hans, Veiens apoteke, handler om nettopp dette, om den enorme ulikheten mellom rike og fattige land i tilgang til medisiner og helsehjelp. Det en filosofisk pamflett maskert som roman. Gaarder utfordrer oss til å ta det moralske ansvaret vi har som privilegerte nordmenn på alvor.
Vi lever i et av verdens rikeste og mest velstående land. Vi har ressurser, innflytelse og muligheter som de fleste mennesker på kloden bare kan drømme om. Hva gjør vi med det? Det er ikke et politisk spørsmål, det er et filosofisk et. Og Gaarder nekter å la oss slippe unna det. Den praktiske konsekvensen av dette er enkel, men krevende. Lev mer bevisst. Spør deg selv om forbruket ditt, om valgene dine, om hva du bidrar med og hva du tar. Ikke for å torturere deg selv med skyld, men for å leve med integritet, i samsvar med verdiene dine. Filosofi uten konsekvenser for handling er bare intellektuell underholdning. Gaarder vil at filosofien skal forandre måten du lever på. Vi er nå kommet til et punkt der vi bør spørre, hva er egentlig Gaarders metode? Hvordan tenker han? Og hva kan vi lære av måten han tilnærmer seg verden på? Svaret er at Gaarder tenker historisk og systematisk. Han starter alltid med å spørre, hva har mennesker tenkt om dette gjennom historien? Fordi han vet at vi ikke er de første som har stilt disse spørsmålene, og at vi har mye å lære av de svarene som er blitt gitt. Dette er en enormt praktisk tilnærming. Neste gang du står overfor et etisk dilemma, om du skal si sannheten selv om det er vondt, om du skal prioritere din egen lykke fremfor andres, om det er riktig å bryte en regel for å oppnå noe godt, gå til filosofihistorien. Ikke for å finne et ferdig svar, men for å se hvordan kloke mennesker har tenkt om lignende spørsmål. Du vil alltid finne noe nytt i det. Gaarder er heller ikke redd for å utfordre religiøse og spirituelle spørsmål. Han er selv oppvokst i en kristen tradisjon, men som forfatter og filosof er han langt mer opptatt av spørsmålene enn av svarene. Hva er godt? Hva er ondt? Finnes det noe utenfor det materielle? Hva er bevissthet? Disse spørsmålene behandler han med en åpenhet og respekt som gjør at folk fra alle livssyn kan finne noe verdifullt i hans verk. I Norge, der religionen ikke lenger spiller den samme sentrale rollen den en gang hadde, men der spirituelle spørsmål langt fra er døde, er dette svært relevant. Mange nordmenn er det man kaller spiritual but not religious. De har forlatt de tradisjonelle institusjonene, men lengter fortsatt etter mening og transcendens. Gaarder tilbyr dem et rom der disse spørsmålene kan stilles og utforskes uten at de trenger å slutte seg til et bestemt svar. Det er noe dypt demokratisk ved Gaarders filosofi. Han mener at alle mennesker, uavhengig av utdanning, bakgrunn eller IQ, er kapable til å filosofere. Fordi filosofi ikke handler om å vite mye. Det handler om å spørre godt. Det handler om å tenke nøye. Det handler om å ta livet sitt på alvor. Og det er noe ethvert menneske kan gjøre. Vi er nå mot slutten av dette lange, rike møtet med Jostein Gaarders praktiske filosofi. Og det er naturlig å spørre, hva tar vi med oss herfra? Hva er de viktigste leksjonene? Den første er undringen. Gjenoppdag din evne til å undre deg over tilværelsen. La ikke hverdagen drepe nysgjerrigheten din. Spør, hvorfor, igjen, som et barn, men med en voksens dybde. Den andre er tilstedeværelsen. Vær til stede i livet ditt. Ikke som en tilskuer til ditt eget liv, men som en aktiv deltaker i hvert øyeblikk. Fjøet er vakker nå. Kaffen er varm nå. Barnet ditt ler nå. Vær der. Den tredje er ansvaret. Ta ansvar for det livet du lever. Du er ikke et offer for omstendighetene. Du er en aktør med valg og frihet og ansvar. Det er krevende, men det er også frigjørende. Den fjerde er dialogen. Søk samtalen med andre, ekte, åpen, sokratisk samtale der du er villig til å bli utfordret og forandret. Ingen besitter sannheten alene. Vi finner den sammen. Den femte er meningssøken. Ikke jag etter lykke som en følelse. Søk heller et liv som gir deg en dyp følelse av mening, gjennom det du bidrar med, de relasjonene du bygger, den personen du forsøker å bli. Og den sjette er perspektivet. Husk at du er et kosmos i et kosmos. At livet ditt er et mirakel av ufattelig kompleksitet og skjønnhet. At du er del av en ubrutt kjede av liv som strekker seg tilbake til universets begynnelse. Det er ikke grunn til angst, det er grunn til ærefrykt. Jostein Gaarder er ikke bare en norsk forfatter, han er en gave fra Norge til verden. Og vi, som bor i det samme landet som ham, i de samme fjordene og under de samme fjellene som inspirerte ham, har en særlig anledning til å ta hans filosofi til oss. Ikke som en teori vi beundrer fra avstand, men som en levende praksis vi integrerer i hverdagen vår. Filosofi er ikke noe som skjer i bøker, det er noe som skjer i deg. I valgene du tar, i samtalene du fører,
I måten du ser på morgensoloppgangen over Oslofjorden, i måten du behandler naboen din, i måten du møter deg selv i speilet om morgenen. Gaarder har lært oss at vi alle er filosofer, om vi vil det eller ikke. Spørsmålet er bare om vi er bevisste filosofer, eller om vi filosoferer i blinde. Velg å tenke. Velg å spørre. Velg å leve med åpne øyne. Som Jostein Gaarder. Hvis dette vekket noe i deg, en nysgjerrighet, en undring, et ønske om å forstå mer, da har du allerede begynt å tenke som Gaarder, og det er bare begynnelsen. Trykk på kortet oppe til høyre nå og se neste video, der vi dykker enda dypere ned i Gaarders univers. Du vil ikke angre på det. Og hvis du ennå ikke har trykket abonner, gjør det nå. Fordi dette kanalen er laget for deg som tror at store spørsmål fortjener store samtaler. Vi ses i neste video. Takk for at du tenkte med oss i dag.